Hjertelig velkommen til podcasten Universitetsplassen, en forskerbasert podcast om samfunnet produsert av Universitetet i Oslo. Vi sitter på selveste Universitetsplassen live. Tema for denne episoden når pandemien rammer verdens aller mest sårbare. Jeg heter Maria Korkorns, kommunikasjonsrådgiver og samfunnsviter, og med meg i studio har jeg... Jeg heter Katrine Storeng. Jeg førsteamanuensis ved Senter for utvikling og miljø på Universitetet i Oslo. Og? Bård Vegar Solhjell. Jeg direktør i NORAD, og så har jeg en skummel fortid som politiker også. Veldig skummelt. Hjertelig velkommen begge to. Takk. Det et stort og viktig tema vi skal ta for oss denne halvtimen, og det et tema vi egentlig ikke har hørt så veldig mye om i denne koronaperioden. Det ikke akkurat det som forsidemat her i Norge. Katrine, hvordan ser smittesituasjonen ut i de fattigste landene i verden akkurat nå? Det som litt interessant med koronapandemien at det første gang i etterkrigstiden at vi ser en pandemi ramme de rikeste landene først. Ved slutten av mai så var over 90% av alle registrerte dødsfall i de rikeste landene. Og den situasjonen har jo endret seg noe nå. Vi har sett at episenteret har flyttet seg først fra Kina til Europa og så til de amerikanske landene. Per dags dato så vet vi at rundt 200 millioner mennesker har blitt smittet av covid-19, og nærmere 750 000 mennesker har dødd. Når vi ser på hvor disse smittetallene så vet vi at de fleste i USA, men også 3 millioner nå i Brasil, og 2 millioner i India. Og til tross for at det har vært veldig mye fokus på å måle smittetallene, så har vi visst ganske lite om hva som har skjedd i Afrika, hvor de fattigste landene I pandemiens tidlige fase så det egentlig ut som om Afrika kanskje ikke kom til å bli like hardt rammet som man hadde fryktet, og tenkte at det kanskje var på grunn av at befolkningen veldig mye yngre enn i Europa, fordi det jo de eldste som blir rammet, eller at mange av landene var flinke til å sette i gang tiltak tidlig. Men nå har denne situasjonen endret seg. På fredag ble det meldt om at 1 million smittetilfeller nå registrert i Afrika. Over halvparten av dem i Sør-Afrika, og de fleste anslår at det veldig store mørketall. Fordi alle de landene har jo ikke helsesystemer som rapporterer slik vi vant til her hjemme. Nettopp, det veldig ujevn dekning av rapportering. For det første så det veldig lite testing. De afrikanske landene har jo måttet konkurrere med de rikere landene i verden om tilgang til testmaterialer, og selv om da pandemien startet var det kun 2 afrikanske land som hadde kapasitet til å teste. Nå har det bedret seg betraktelig, men likevel så tester man veldig lite. I tillegg så det ikke... Vi har ikke informasjonssystemer sånn som vi har i Norge som registrerer smitte på en pålitelig måte. Og så det også tilfeller hvor myndighetene i noen land har unnlatt å rapportere. For eksempel Tanzania har av forskjellige politiske årsaker ikke rapportert smittetall til Verdens helseorganisasjon på mange måneder. Så det noen av grunnene til at man antar at det reelle smittetallet veldig mye høyere. Det bildet du kjenner deg igjen i NORAD-direktøren. Ja, det var faktisk en veldig god oppsummering. Men hvis jeg skal utdype det, gå inn i noen detaljer, noen forklaringer i tillegg, og vi sitter jo og følger tallene i NORAD, som direktorat for utviklingssamarbeid, vi som forvalter nesten all langsiktig bistand, så det at, som Katrine veldig riktig sa, i den første fasen, hvis du skal oppsummere i en setning, så var det kanskje at det var mye mindre smitte i fattige land, men mye verre økonomiske konsekvenser. Men det med smitten i endring nå. Vi passerte 1 million på det afrikanske kontinentet. Mørketallene trolig betydelige. Og det kan være at vi vil få mange land og fattige land som har litt av samme smittemønstre som mange rike land har, og der de ikke klarer på samme måte som oss å stå imot det, og ikke klarer å behandle. Bare at det går mye senere. Og grunnen til at smitten har spredt seg senere, det ikke minst på det afrikanske kontinentet, men en del fattige land ellers, det jo interessant. Og sånn, noe opplagt, de reiser mindre. Mange av de landene har mye mindre mobilitet, ikke minst internasjonalt. Få som reiser på skiferie til Østerrike og så videre, og derfor kom smitten sent inn. Men det vi ser nå, det at 2/3 av nye smitter på det afrikanske kontinentet skjer innenlands. Da betyr det at i ganske mange land så har smitten satt seg i samfunnet.
En viktig forskjell som jeg har lyst til å ta med også, det at og som nå synes å være et ganske robust funn, det at i mange land, ikke minst Afrika og sør for Sahara, så dødeligheten betydelig mindre. Altså andelen som dør i forhold til smitta. Og det kan være flere grunner til, men en viktig grunn nok at befolkningen betydelig yngre. Og det betyr at, vi ser jo her fra Norge at veldig mange av de som faktisk dør eldre, og når da befolkningen mye yngre, så får det ikke samme utslag. Og det jo en positiv ting, og i tillegg at helsesystemene ofte dårlige, men det også sant at mange land i Afrika har hatt pandemier før. Ebola, SARS, det vanlige at det treffer fattige land mye verre enn oss. Og derfor en del av det også vært ganske godt forberedt, faktisk. Ja, for det var egentlig mitt neste spørsmål. Hvor godt rustet disse landene til å møte pandemien, når vi vet at de har hatt Ebola for eksempel tidligere? Jeg tror, som Bård Vegar sa, så det viktig å ta med seg at dette land som i all hovedsak har svake helsesystemer, så de har ikke nødvendigvis et offentlig helsesystem som tilbyr gratis tilgang til helsetjenester, sånn som vi vant til i Norge. Og det har jo vært et hinder i mange land, ikke bare i fattige land, vi kan også snakke om i USA for eksempel, hvor det har hindret både smitte og behandling av sykdommer. Men jeg tror det veldig viktig å påpeke at dette jo land som har opplevd sykdom før, eller utbrudd av smittsomme sykdommer. De har AIDS-epidemien over en lang periode, og også utbrudd av andre smittsomme sykdommer og infeksjonssykdommer som polio, lassafeber og dengue og malaria og så videre, som de har måttet håndtere over tid. Og etter Ebola-krisen som rammet Vest-Afrika hovedsakelig for 5 år siden cirka, så har det vært en enorm innsats lagt inn for å styrke det man kaller pandemiberedskap. Det vil si evnen til å både fange opp nye sykdommer og spore dem og behandle dem. Og et eksempel på det jo at det har blitt etablert et afrikansk Center for Disease Control, altså et senter for smittebekjempelse, som har bidratt til relativt god samordning mellom afrikanske myndigheter når det kommer til smittevern. Og det har blitt bygget opp laboratoriekapasitet og andre ting. Men samtidig så det viktig å se på det større bildet, at det en global bevegelse for å prøve å styrke helsesystemer og øke tilgang til helsetjenester, såkalt universell helsedekning, som et av bærekraftsmålene. Så det pågår jo parallelt et arbeid med å prøve å øke tilgang. Men det jo for eksempel, vi snakket om Rwanda i går sammen, der det 1 sykepleier per 1000, mens vi her i Norge har ca. 18. Så det noe med på en måte om man klarer å ta unna også med personell. Jo, altså helsepersonell jo en av de største utfordringene som helsesystemet har, og det skyldes jo til dels at mye av det helsepersonellet som utdannes i verdens fattigste land migrerer til rike land for å jobbe i Norge, Storbritannia, USA og andre land. Men under kriser sånn som den vi gjennom nå, så ser vi jo også at helsepersonell ekstremt sårbare for sykdom. Veldig mange av de som har blitt smittet i Sør-Afrika for eksempel, helsepersonell, og de har ikke tilgang til beskyttelsesmateriell og så videre. Men det jo bare en side av historien, og vi har jo sett under Ebola-krisen at selv land med svært svake helsesystemressurser har klart å få bukt med smittsomme sykdommer ved å ta i bruk egentlig ganske lavteknologiske folkehelsetiltak, som det å faktisk spore smitte på en effektiv måte, sette i gang karantene og smittetilsvar og følge nærkontakter og så videre. Og det jo tiltak som krever menneskelige ressurser, men ikke nødvendigvis et høyteknologisk og avansert helsesystem. Så mye kan gjøres selv sånn som situasjonen nå, og der har mange av landene vist kompetanse på nettopp den type tiltak. Samtidig, hvis vi ser på det afrikanske kontinentet, hvis vi fokuserer på det, så det jo et land, Sør-Afrika, som har over halvparten av det smittet på kontinentet. Sør-Afrika det landet i verden der det 5. flest smittet overhodet. Og det jo et ganske velstående land. Og Sør-Afrika et land der med mye aktivitet, mye reiser, så de på en måte de fikk en utvikling som ligner mange vestlige land. Det som det nok vi kan frykte at i de landene som fattige, har mindre mobilitet av folk og så videre. Hvis smitten først setter seg, for eksempel i storbyslummene i de megabyene på det afrikanske kontinentet,
da kan konsekvensene bli dramatiske. For det har de ikke gjort ennå. Nei, det sant, du ser at noen land som Egypt og Algerie i nord, land som Nigeria og Ghana i Vest-Afrika, Nigeria det mest folkerike landet i Afrika, de har ganske mange smitta, men ikke en situasjon som Sør-Afrika eller Brasil eller enkelte europeiske land. Men dersom det skulle skje, så for det første så bor folk veldig tett, og i mange av de områdene så vil det være folkehelsetiltak være vanskeligere, rent vann og såpe, det helt elementære tingene ikke der. Og som Katarina sier, sånn, helsesystemene, selv om man skulle forbedre det litt nå, vil være mye svakere enn vi har. Så dersom det skjer, så kan vi få en dramatisk utvikling. Men det er foreløpig et viss. Per nå så er det mange land som har mye mindre smitte. Ja. Så jeg kan bare legge til noe der, så jo kanskje en av de tingene som kjennetegner Sør-Afrika, og som gjør det litt lignende de andre stedene hvor vi har sett mye smitte, at det utrolig stor ulikhet innad i landet. Så det enorme forskjeller mellom fattige og rike, både av historiske årsaker og mer moderne økonomisk ulikhet. Og det hjelper jo til å forklare noe av den smittespredningen man ser, som ekstremt mye høyere blant landets fattige innbyggere enn blant de rike. Jeg gjorde selv feltarbeid i Kailicha, i et av townshipene utenfor Cape Town, på HIV-AIDS for veldig mange år siden nå. Men det ikke vanskelig å forestille seg hvordan smitte spres i et område hvor det bor veldig mange mennesker i et lite midlertidig hus, hvor man deler alle ressurser med naboer, hvor man ikke har tilgang nødvendigvis på rent vann til å vaske hender, og hvor man må reise for å tjene til livets opphold. Jeg husker jeg så en reportasje på NRK, der det var fra townshipen, jeg vet ikke om det var den du gjorde feltarbeid i, men der var det en familie på 9 som hadde ett såpestykke på deling, og ikke nødvendigvis nok vann heller. Så det litt sånn det ikke så lett for folk her hjemme nødvendigvis å sette seg inn i hvor dårlige kårene der heller. Nei, men i tillegg til mangel på helt basale ting som vann og såpe, så ser vi jo et lignende mønster også i rike land. Hvis du ser til Storbritannia eller USA for den saks skyld, som jo høyinntektsland, så det jo de fattigste, de mest sårbare i de statene som har lidd mest. Og i Afrika så ser vi at covid-19 ble først omtalt som en fremmede manns sykdom fordi den ble importert til Afrika fra Europa, og det var elitene som ble preget av det først. Men når man ser hvordan det har utviklet seg nå, så det jo de mest sårbare der også som blir Men det ser vi jo i Norge også, for så vidt. Selvfølgelig. Det et gjennomgående mens det kommer inn via de som reiser mye og har ressurser, men konsekvensene blir mye større for de fattige, og i USA så ser du for eksempel andelen blant svarte i forhold til hvite, der det veldig stor forskjell. Så det jo et mønster vi kan frykte enda mer ved spredning i Afrika. Det et veldig godt poeng at det vi nå ser i Sør-Afrika, sånn, det kan være et varsko om de verste scenariene i enda fattigere land i Afrika. Ja, og når du inne på konsekvenser, hva de største konsekvensene vi ser av pandemien i utviklingsland her nå? Altså, per nå så det økonomiske bildet som det suverent verste. Og det vil jeg si ganske dramatisk. Nesten gjennom en generasjon så har fattigdommen i verden gått ned. Mange mennesker ikke klar over det, men det færre som ekstremt fattige nå enn det var, ut store framskritt. Nå tyder alt på at det snur. De anslagene vi har på i Norad, Verdens matvareprogram, så at vi kan se en dobling av mennesker som sulter, så det akutt sult, og kanskje 100 millioner flere som det vi kaller ekstremt fattige. Det betyr at de lever på mindre enn 20 kroner for alt de skal gjøre om dagen. Husk at for mange mennesker som lever i fattige land, enten det i Afrika, Latinamerika, deler av Asia og så videre, så lever de sånn at de akkurat klarer seg. Det kanskje en dårlig betalt jobb i turismen eller byggeindustrien, eller en av de, sånn at de står ved gata og selger noe, sånn som du ser overalt, liksom på byer og landsbygder og fattige land. Store deler av økonomien uformell. Det øyeblikket det stenger ned, sånn at turismen ikke der det ikke noen mennesker til å kjøpe det, så forsvinner det lille. Og da det ingen sikkerhetsnett eller oljefond til å ta unna det. Så veien fra å akkurat klare seg til å bli ekstremt fattig så veldig kort. Og det dramatikken i det nå. Det det som gjør det så nødvendig å styrke innsatsen for å gjøre noe med det.
Så jeg kan legge til der, så jeg tror det helt riktig det du sier, at den største konsekvensen for de fattigste landene nå jo disse indirekte konsekvensene. Det ikke smitten I seg selv, eller sykdommen, eller dødsfallene, men det som skjer økonomisk. Men jeg vil også legge til det som skjer helsemessig, for vi ser jo at det har vært en enorm innsats over de siste 20-30 årene for å styrke helsetilstanden blant de fattigste, og for å jevne ut ulikheter I helse, både nasjonalt og internasjonalt. I mange land. Og det vi ser nå jo indirekte konsekvenser for den innsatsen også. For eksempel så ser man at det har nylig blitt publisert studier som viser at bruk av profesjonelle helsetjenester under fødsel og graviditet har sunket med over 50% mange steder, som igjen medfører økt dødelighet, både blant gravide kvinner og nyfødte barn. Vi ser at rutinevaksinasjon for ting som polio faller fra, og mange anslår nå at vi kommer til å se en økning I dødelighet fra sykdommer som egentlig kan forebygges gjennom vaksinasjon eller tilgang til medisinske helsetjenester. Og det noe som kommer til å ta lang tid til å reversere, og det henger jo både sammen med at mennesker ikke har råd til å gå til helseinstitusjoner lenger, for det jo stort sett snakk om land hvor man betaler for å bruke helsetjenester, men også sammen med at all helseinnsatsen har blitt da flyttet til covid-19, og at helsesystemet har blitt enda svakere, fordi mange helsearbeidere har blitt påvirket. Og det kanskje hvor store konsekvensene får for mange andre ting, som jeg synes kjennetegner mange fattige land. Hvis vi skal ta to ord om utdanning, I Norge så husker mange sikkert at det var litt debatt I vår om hvordan det ville gå med elever som ikke kan være på skolen og hjemme, og at barn som lever I familier der det vold, vil kunne oppleve at det blir mye verre. Særlig sårbare barn blir rammet hardt. Og det klart, I mange fattige land det enda mye verre. Og det også en sånn deprimerende fordi framskrittene har vært så store. 9 av 10 barn går på skole nå før pandemien internasjonalt. Det kjempeframskritt som betyr utrolig masse for utvikling. Og jeg har snakket om det mange ganger I taler og sånn selv, og så opplever du at plutselig at 9 av 10 barn var hjemme. Og dels under tilgangen på undervisning da, veldig dårlig. Noe av det vi I Norad og Norge gjør å tilby digital undervisning der det mulig. Mange ikke det så lett å bare få tilbake igjen på skolen. Det har vært en stor prosess. Vi ser at barnearbeid øker, vi ser at antallet som blir giftet bort mot sin vilje øker, vold og overgrep helt klart. Så det klart, de store konsekvensene for samfunnet for øvrig, det kanskje det som skiller seg. Vi ser utfordringer I Norge, men her kan vi håndtere mye av det. Og frykten nettopp for den type konsekvenser som du skisserer, det jo grunnen til at mange globale helseeksperter har gått ut og advart mot å innføre samme type tiltak som vi bruker I høyinntektsland, I lavinntektsland. Ja, det stemmer kanskje at mange afrikanske stater fikk bukt med smitten I starten fordi at de hadde veldig strenge restriksjoner, men det har jo da medført ekstreme konsekvenser som de ikke kan opprettholde. Og mange har nå gått ut og sagt at her må man virkelig ta ekstremt vanskelige vurderinger. Det veldig store dilemmaer som står på spill her. Skal man virkelig utsette befolkningen for denne type økonomisk krise I tillegg til, særlig når den helsemessige krisen ikke engang har manifestert seg? Eller skal man ikke... Det ikke mange som sier eller at flere forskere har sagt at flere vil dø av disse langtidsårsakene enn av covid I de fattige landene. Jo, altså I tillegg så ser vi jo, hvis vi tar India som eksempel da ble det jo innført ekstremt strenge tiltak. Altså der har du en situasjon hvor veldig mange fra landsbygda gjestearbeidere I byene. Alle ble bedt om å dra hjem fra en dag til annen, og tok da selvfølgelig med seg smitten til landsbygda, hvor de nå bor uten noe inntekt eller tilgang til helsetjenester. Det jo da et eksempel på hvordan innføring av restriksjoner som vi kanskje kan håndtere konsekvensen av I et rikt land som Norge, ikke egner seg like godt, hvor du ikke har et sosialt sikkerhetsnett som kan følge opp de konsekvensene. Men apropos sikkerhetsnett, vi som gir bistand blir jo et form for sikkerhetsnett, og det flere land som har kuttet I bistandsbudsjettene på grunn av covid. Hvordan har Norge tilpasset bistand til koronakrisen? Blir det mer til korona, mindre til det langsiktige bistandsarbeidet, eller hvordan?
Hvordan får dere det til nå? Ja, altså, svaret på det jo ja. Vi har omdisponert ikke veldig masse, men en del fra forskjellige ting. Litt fra ting vi ikke får til å gjøre. Altså, det jo en del prosjekter og ting som rett og slett stopper opp på grunn av covid-19. Som hva da? Eksempel kan være utbyggingsprosjekter. En annen vi har I Norge jobber vi mye med bistand til institusjoner, altså at vi reiser og hjelper med faglig bistand til å utvikle forvaltning av energiressurser og skattesystemer. Plutselig kan vi ikke reise. Så litt har vi omdisponert til det, og litt har vi rett og slett utsatt ting litt for å kunne bruke mer penger på det akutte. Hvis du ser bildet litt større internasjonalt, så det at både private investeringer fra selskaper går ned, og en annen inntektskilde som viktig, nemlig overføring av altså penger fra migranter, som folk som har reist hit, som sender penger hjem, ganske viktig for mange. Begge de har gått ned. Bistanden har foreløpig klart seg ganske bra. Mange land, som Norge, har prisverdig opprettholdt bistanden. I finanskrisa, som mange husker for 10 år siden, så klarte jo faktisk man å holde bistanden på samme nivå. Men som du sier, jeg urolig nå, fordi vi ser de første landene, som Storbritannia, som har varslet en reduksjon, sant? Og det, man kan forstå den vurderingen, økonomien blir svakere, men likevel, ut fra behovene, så tror jeg man må si at det et særlig stort behov akkurat nå for å hjelpe de landene, både med helsesystemer, vaksiner, og med økonomien. Og hvis jeg får lov, så det kanskje et resonemang som jeg synes viktig, det at det her jo også den pandemien et særlig godt eksempel på hvor nært vi knyttet til hverandre I verden. Tenk, sant, en ting som skjedde på et ulovlig dyremarked I Kina for et halvt år siden, har nå blitt det viktigste for alle. Og hvis vi skal få en vaksine som gjør oss virkelig immune globalt, og vi vil reise og handle og så videre, da hjelper det ikke at bare vi I Norge eller USA eller bare noen land får vaksine. Da må store deler av verden få den. Så vi har en veldig sterk interesse av å samarbeide. Men kan jeg komme med en liten brannfakkel? Ja. Det egentlig hensiktsmessig at alle får den samtidig? Du kan starte, Katrine. Altså, det kommer ikke til å skje uansett, så det ikke noe å diskutere. Men jeg tror liksom... Hva skal jeg si, dette med vaksine jo da sett på som den eneste langsiktige veien ut av krisen, men alle vel enige om at det kommer nok til å ta tid og innebære mange utfordringer å komme dit. Og senest I forrige uke så advarte Dr. Tedros, som leder Verdens helseorganisasjon, mot å se på en vaksine som en mirakelkur mot covid-19. Og huske på at nå så det minst like viktig å tenke på helt basale folkehelsetiltak og styrke testing og oppfølging av smittetilfeller og karantene. Som å satse alt på en vaksine. Det som positivt jo at det et stort internasjonalt engasjement og samarbeid og ganske bred politisk enighet, hvis man tar USA ut av bildet, om at vi må ha en solidarisk tilnærming for å sikre tilgang til vaksiner til alle, og særlig til de mest sårbare. Men det jo ingen som tror at det skal rulles ut overalt samtidig, og det store pågående diskusjoner om hvordan man skal prioritere. Jeg vet at de internasjonale diskusjonene som pågår nå snakker om et mål om å vaksinere 20% av befolkningen I de landene som deltar I det internasjonale samarbeidet COVAX innen 2021. Så det helt naivt å tro at vi om kort tid kommer til å se universell dekning av vaksinasjon. Men det jo klart at selv litt tilgang til vaksine vil jo være veldig positivt, særlig for helsearbeidere som veldig sterkt rammet. Men det jo også diskusjoner om hvorvidt vi skal satse, altså skal tro at en vaksine vil gagne alle på lik måte. Det for eksempel diskusjoner nå om hvorvidt altså vi tester ut vaksiner, men de testes ikke nødvendigvis ut på de mest sårbare folkegruppene, og vi vet ikke hvordan de vil virke I befolkninger hvor for eksempel en stor andel av folk har HIV-AIDS eller andre underliggende sykdommer. Så det ganske eller man dropper mye fase 3 som Russland har gjort. Så det ganske mye som gjenstår. Ja. Men jeg tenker at det en utrolig positiv utvikling at det stor internasjonal diskusjon om hvordan vi kan sikre rettferdig tilgang, for I tidligere kriser har vi sett et sånn voldsomt kappløp som har pågått uten den type diskusjon. Så om den retorikken faktisk materialiserer seg, blir jo interessant å se, fordi samtidig som internasjonalt samarbeid foreligger, så det jo også et kappløp blant private vaksineutviklere og produsenter,
som jo ikke nødvendigvis vil gi tilgang på noen rettferdig måte. For der det snakk om at, eller jeg så legger ut en grense var ute og sa at de ikke ville ha patent, at disse firmaene ikke skulle ta patent på de, fordi at da ble det ikke fordelt rettferdig. Og, ja. Altså jeg tror det kan bli en av de største sakene i internasjonal politikk det neste år eller 2. Ja. Det vi må regne med at vi vet at mange land allerede har inngått avtaler. Altså USA har gjort det, EU i ferd med det, enkeltland gjør det. Det kan vi ikke hindre. Det blir et kappløp av utvikling. Men det som viktig i tillegg det klart fordelen om flest mulig land kan få tilgang til en del doser. Sånn for eksempel at nøkkelpersonell i helsevesenet og så videre kan få en vaksine når og hvis den blir utviklet. Den veldig stor. Så jeg håper at vi kan få i hvert fall et sterkt element av fordeling, og da må land som Norge og andre være med på å finansiere det for en del fattige land. Og det altså regjeringen har gått inn i noe som heter COVAX, som da det Gavi, som mange kjenner til, de som driver lang erfaring med vaksiner, det Verdens helseorganisasjon, og den vaksineorganisasjonen som heter CEPI, som står bak det. Og der målet at man har inngått avtale med en del aktører, og får man det, så skal både vi, Norge og de andre landene som med få en del doser, men vi skal også bruke en del ressurser på at fattigere land kan få en del av det. Så det en form for fordelingsmekanisme som kan både sikre en del rike land, men samtidig flere. Og jeg mener det i vår interesse å spre det tjukkere utover, heller enn at noen få land skulle få veldig mange av de tidlige dosene. Og akkurat den mekanismen COVAX jo et eksempel på at det en bevegelse mot å diskutere nye mekanismer for fordeling internasjonalt som går forbi bistand. Man snakker for eksempel om, hva kaller man det på norsk, Global Public Investment, som en mulig måte å finansiere globale fellesgoder, som for eksempel vaksine. Og det jo noe som gir litt håp for fremtiden. Ja, for hvis man skulle si liksom, det jo noe positivt oppi det her, og samtidig som det foregår kamper, og liksom mange snakker om tilbaketrekning ved land og så videre, så det har det jo også skapt en ny debatt om behovet for internasjonalt samarbeid. Og et eksempel på det her, altså på kort tid, et stort samarbeid som nå med rundt 150 land med på, og det har jo gitt oppmerksomhet på det som kalles globale fellesgoder, eller globale investeringer, om du vil. Altså at mange ting vi har til felles. Statsministeren i sin nyttårstale, når hun snakket om bærekraftsmålene, sa det veldig bra. På noen måter vi alle utviklingsland. Ingen perfekt eller har nådd i mål på alt. Så har vi ulike utfordringer, men på mange ting, enten det klima eller helse, så vi faktisk i samme båt. Ja, nå hadde jeg litt lyst til å ødelegge idyllen med Trump og Verdens helseorganisasjon, og at USA i ferd med å trekke seg ut, men det mest positivt å se på det globale, hva skal man kalle det, fellesskaps... Ja. Jeg vil ikke gå så langt, men det noen lysglimt, og jeg tror at hvis vi klarer å videreutvikle noen av de ideene som i startfasen nå, så kan man jo håpe at fremtiden vil se lysere ut, og USA jo bare ett av 194 medlemsland i Verdens helseorganisasjon, så selv om Trump truer med å trekke seg ut og den største bidragsyteren, så får de andre landene tråd til, og det tror jeg Norge kommer til å bidra til. Det nok av negative trekk. Det ikke vanskelig å fylle tid med det hvis du ikke ville. Så det var snarere sånn jeg tenkte at det ikke bare det. Det også noen viktige og gode ting som skjer, og hvis jeg kan si, så mener jeg også at altså Norge har det vært brei enighet om fortsatt å beholde bistanden på samme nivå. Norge har spilt en veldig sentral rolle både i arbeidet med å utvikle vaksine og sørge for at den kom til ulike land. Og vi sammen med, og det heldigvis mange andre også, som ser det behovet for å skape et økonomisk ekstra løft for fattige land for å komme tilbake der vi startet. Hvis jeg bare kan få legge til en ting, så tror jeg det en annen positiv ting som har kommet ut i dette her, av denne krisen større oppmerksomhet på det man kan kalle sosiale helsedeterminanter, og hvor viktig det å sikre god levekår for folk, altså hvor viktig det for helse, at ikke det bare handler om vaksiner eller medisiner, men at måten folk bor og lever og jobber på vel så viktig. Så det har vi jo sett bredt illustrert nå i høyinntektsland, og kommer til å se det også i de fattige landene. Og det en diskusjon som har pågått i akademia i minst 30 år, men at det nå står på forsiden av avisene internasjonalt og snakkes om i offentligheten internasjonalt, det tror jeg en veldig positiv ting som jeg håper vi kommer til å se konsekvensene av i den politikken som utformes
for fordeling og rettferdig tilgang til helsegoder i tiden fremover. Ja, da får det bli siste ord. Men det var fint å avslutte med noe positivt, absolutt. Dette podcasten Universitetsplassen. Det har handlet om korona og utviklingsland. Både i morgen og torsdag blir det flere spennende episoder, blant annet om fremtidens kunnskap, fake news og fredsnasjonen Norge. Tusen takk, Katrine Storeng, Bård Vegar Solhjell. Veldig lærerik halvtime. Jeg heter Maria Korkorns. Tusen takk for at du har lyttet til oss.